Der fikk jeg det til å fungere. Helt utrolig. Ok, greit, da starter vi timen nå. Da rekapitulerer jeg litt av det jeg sa. Begivenhet. Jeg har sett noe på begivenhet. Og jeg har tatt et eksempel på det. En terningkast som har 6 utfall. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og hvis vi ser på da begivenheten A, så er det den begivenheten at vi får et odde antall øyne. Et odde antall øyne er 1, 3 og 5. Og da skal vi spørre sannsynlighet, hva er sannsynligheten for at hendelsen A inntreffer? Og i virkelige liv så er det her det samme som å si, hva er sannsynligheten for å få et odde antall øyne i terningen? Og da sa vi at ok, det er antall gunstige utfall på antall mulige, og da må vi telle. Det er en mer sånn tellesituasjon. Og det skal vi komme tilbake til i kapittel 3, nemlig at vi har 1, 2, 3 mulige utfall her, av totalt 1, 2, 3, 4, 5, 6 mulige utfall. Så det er 3/6, altså en halv. Det betyr, men det er en forutsetning for at dette, denne formelen her gjelder. Og det er egentlig overskriften på den, på det kapittelet her, 2-4. For når vi gjør et terningkast, så er det et uniformt sannsynlighetsutfall, nemlig at det er en sjettedel for hvert utfall. Altså P av... skal vi se hvordan vi skal formulere det her. P av 1 bare er samme som P av 2, eller P av 3, eller P av 4, eller P av 5, pluss P av 6, eller 1/6. Fordi at vi kommer i situasjoner der denne formelen her gjelder hvis og bare hvis vi har uniformt sannsynlighetsrom. Og det kan vi skrive ned på side 65, for jeg tror ikke det står så eksplisitt at denne formelen her gjelder dersom vi har uniformt sannsynlighet. Det betyr at det er den samme sannsynligheten for hver enkelt utfall. Dersom det er forskjellig sannsynlighet, la oss si at det har vært en vekta terning, da, jeg aner ikke hvordan den terningen skulle være, men la oss si det at det har vært forskjellig sannsynlighet for hvert enkelt utfall, da kan vi glemme den formelen der. Så en sånn tellesituasjon som vi skal komme tilbake til, det forutsatte uniform sannsynlighet, og uniform sannsynlighet betyr samme. Altså det samme sannsynlighet for hvert enkelt utfall i utfallsrommet. La oss ta et eksempel til på side 65. Og der står det, av 1000 kunder er det 862 kredittverdige. Sannsynligheten for å velge en fritt kunde er altså en tusendel. Det betyr det er sånn som det er under trekning i VM og sånne ting, at du har en stor bolle, og så har du kula nede i bollen. Og det er jo lotto, rett og slett. Ja? Nei, sånn. Takk skal du ha. Og så hvis vi har altså en stor urne med kula nede i, og så skal vi velge en tilfeldig kule, og så er det 1000 kuler. Sannsynligheten for å velge en spesifikk kule er da 1/1000. Og sannsynligheten for å velge en annen spesifikk kule er også sannsynlighet 1/1000. Altså det er samme sannsynlighet for å velge hvilken som helst kule. Og det er selvfølgelig 1/1000.
Og siden alle har en tusendedel, så har vi uniform sannsynligheter. Altså det samme sannsynligheter. I den sammenhengen her så var den samme sannsynligheten en sjettedel for hver. Men den urna vår så er det en tusendedel av hver. Når vi har det en tusendedel av hver, så kan vi se, hvis vi ser det her da, og vi tar P kreditverdi, det er også sannsynligheten for å trekke en kreditverdig kunde når vi tar handen ned i urna og velger en tilfeldig, tar opp en tilfeldig kule. Det er igjen sånn at det er å skrive pil her, uniform, fordi at sannsynligheten er uniform, en tusendel for hver kule, så gjelder formelen gunstige del på antall mulige. Da og bare da. Men da kan vi gjøre det, og antall gunstige her, det var, hvis vi ser på 65, ja, det var 862 kreditverdige. Delt på 1000, og det er altså 0,862. To strek foran og to strek bak. La meg spørre dere følgende spørsmål. Når vi setter en strek over en begivenhet sånn som dette, så betyr det ofte ikke. Det her står bare som en fotnote helt nederst der. Og vi sier 65. Men det her betyr ikke. Uten å gjøre så mye sånne gunstige på mulig regning, greier dere å finne ut hva den sannsynligheten der er? Hvis vi bare tenker, nå tenker vi at dere bare skal bruke magefølelsen og intuisjonen deres. Når vi vet at sannsynligheten for å trekke gunstige, nei, kreditverdige kunder er 862, for det er 862 kuler med kreditverdige kunder nedi der av 1000, hva blir da sannsynligheten for å ikke trekke en kreditverdig kunde? Ja, altså det blir bare en minus, for det at her har vi bare to mulige utfall. Enten så er du kreditverdig, eller så er du ikke. Så det er enten svarte kula eller hvite kula. Ok, men da vet vi det, og det som vi kan gjøre da, sånn blir det da. Pluss P av KR-verdig. Sånn tror jeg vil gjøre det. Jeg skriver bare kort inn nå. Jeg lik. Og da spør jeg spørsmålet. Hvis det er bare to mulige utfall, så er det jo helt sikkert at uansett hva slags kule du trekker derifra, så er det enten en kreditverdig kunde, eller en ikke kreditverdig. Det er en sikker hendelse. Det er 100% sikkert. Kjøp dere den. For det er jo enten bare kreditverdige eller ikke kreditverdige nedi der. Så hva må den her bli? Det må bli en, ja. Altid må det være sånn. Hvis du har bare to mulige utfall. Ja, men den her, den vet vi jo er 0,862. Og hvis vi skal løse med hensyn på den der, hva gjør vi da? Jo, vi bare flytter den karen der over på andre siden. P av kreditverdi ikke er litt 1 minus
av kreditverdi. Og det blir 1 minus 0,862. Og det det samme som 0,138. Kjøper dere den? Jeg har lyst til å oppsummere det vi har gjort den timen her faktisk i tre punkt. Så langt i timen så har vi gjort tre punkt. Husk 3 PKT. 1. I hvert fall 2 punkt. Jeg er litt usikker på om det blir 2 eller 3. P av en hendelse er lik antall gunstig på antall mulige. Gjelder hvis og bare hvis. Hva forutsetninga på om det gunstig eller på mulige? Og dette kan dere skrive på hvilken side. Skal vi se om vi har noe... 67, ja. Ja, der har vi plass. På 67. Kan vi skrive, for der har vi litt plass. Side 67. Denne formelen her gjelder kun dersom uniform sannsynlighet. Skal jeg si det høyt som alle ser det hvis jeg skriver litt? P av A er antall gunstige. Nå skriver jeg veldig kort da. Antall G, hash G på hash M. Men det betyr altså sannsynligheten for at begivenheten A skjer er antall gunstige på antall mulige. Det gjelder under en viss forutsetning, nemlig at hver enkelt av eventene, eller hver enkelt av forsøkene, er uniform. Altså at sannsynligheten er uniform. Det kan enten være en sjettedel for alle sammen, eller en tusendel for alle sammen. Det spiller ikke noen rolle. Men det må være det samme. Det må være en uniform sannsynlighet. Så er vi der, så kan vi bruke gunstigere på mulige former. Det er punkt 1, jeg vil vi skal huske fra siste halvtimen. Punkt 2. Vi har nå snikinnført en veldig bra sammenheng, nemlig den sammenhengen her. Og den her, den kalles, vi skal ta det, det kommer i neste avsnitt, men grunnen til at det er bra å si det her, er at nå skjønner vi opphavet. For det her er jo bare at du ikke er kreditverdig, eller ikke 1 minus kreditverdig. Det her kalles komplementsetninga. Skal vi se. Og da spør jeg spørsmålet. Hvor stammer, hva er opphavet til komplementsetninga? Hva er opphavet og begrunnelsen til komplementsetninga? Er det noen som husker at i forrige time så skrev vi at summen av alle sannsynligheter må være like 1, hvis ikke er det ikke en riktig sannsynlighetsfordeling. Sånn må det alltid være. Det finnes ikke ett unntak i hele verden. Jo, men dette her er jo egentlig bare en annen versjon av setningen her, for enten så er du kreditverdig, eller så er du det ikke. Og det er 100% sikkerhet, sånn må det være.
Så det stammer bare av at en sannsynlighetsfordeling, den må være like en. For enten så er det det, eller så er det det ikke. Og så den er like en. Og så eneste det vi gjør da, det er bare å flytte en karen der på andre siden. Og så får vi en setning der. Jo, men det vi kan skrive da, veldig forenklet, at P av A not er lik 1 minus P av A. For A kan være hva som helst, kreditverdi eller... Det kan for eksempel være en kule med... som er, la oss si, mannlige kula og kvinnelige kula. Med et damenavn og et mannsnavn. Og skal du ta en kule her? Og det er jo brennsikkert at enten så er det et mannsnavn, eller så er det ikke. Det er 100% sikkert, for det er jo bare mann og dame navn kula nede i urna vår. Så det her kan være hva som helst. Altså enten så er du A, eller så er du ikke, det er 100% sikkert. Så den eneren der, denne eneren her, den stammer fra den eneren her. Det er den eneren. Enten så er du kreditverdig, eller så er du ikke. Det er brennsikkert. Fordi at vi har bare delt inn kundene i de to grove kategoriene. Har ikke gjort noen fin indeling. Ja, jeg tror de gjør det sånn, de. Nå har jeg lyst at vi skal slå opp på side 65 i kompendiet, og gå på... Nei, 66 er det. Mengdelære. Side 66. For der skal vi prøve å visualisere litt av det vi nå har gjort. Så mens jeg visker ut her, så kan dere slå opp på side 66. Så bruker jeg bare et lite sekund på å viske ut. Det er noe det er bra å skrive og se det her på YouTube i 1,5 hastighet. For da visker jeg råfort. Eller kanskje dobbelt hastighet. Det her er Venn-diagram, og la oss se litt på disse her. Som sagt, hele utfallsrommet, det karakteriserer vi med en firkant, og det er omega-tegnet. Neste. En begivenhet, det må selvfølgelig være innenfor, og så hvis du tegner en sånn figur utenfor, så har du gjort noe feil. Det går ikke an å tegne noe utenfor rammen. For det er en firkant av rammen som er begrensningen vår, og det er ingenting som heter utenfor. Er noen som ser at dette der er visualiseringen av hvilken setning som vi nettopp har lært, altså vi nettopp har visket ut? Hvilken setning er det der? Hvilken setning illustrerer dette Venn-diagrammet her? Komplementsetninger, ja. For hvis vi ser hele firkanten her, det er det samme som... La meg ta akkurat den, for den synes jeg er et godt eksempel. 2,5, mengde lære. P av blå pluss P av blå ikke. Og så blå ikke, altså den der, streken der, som er ikke. Ikke blande det der med forventning. En gjennomsnittbeinig, som er lik det her. Her er x-bar.
Og det er altså en strek over x, og her er snakk om observasjoner. Mens i kapittel 2, her er kapittel 1. Kapittel 2, det er begivenheter. Og det er noe annet. Så allerede nå så må vi prøve å skille mellom kapittel 1 og 2. Kapittel 1, det er bare observasjoner. Ja, vi fikk den til å fungere. Plutselig så fungerte den etter et kvarter. Takk skal du ha. Det her er snakket om observasjoner. Det var kapittel 1. Nå snakker vi om xi, lille xi. Det er å bare observere ting. Mens her i kapittel 2 snakker vi om begivenheter. Og da bruker vi ofte store bokstaver. Og her bruker vi ofte små. Så jeg prøver å gi dere en liten oversikt over det kurset allerede nå, første uka. Men en sånn oversikt som dette der blir liksom viktigere og viktigere i kurset, for det blir liksom så mange detaljer og så mange formler, at det som er viktig for meg, det er at dere får det riktige verdensbildet. Og som sagt, det er et skille mellom kapittel 1 og kapittel 2, for kapittel 1 er som sagt, det er observasjoner. Det er små bokstaver, og det er jo en observasjon kan være høyden deres. 1,75, 1,63, 1,82. Det er en observasjon, og så bare deler vi på og regner ut snittet. Da kaller vi det her bare x-bar med små bokstaver der og små bokstaver der. Det her, ja, med kreditverdighet, sånn som vi så i urne, hvor vi snakker om å definere begivenheter, det er noe annet. Begivenheter er noe annet enn observasjoner. Et annet objekt, om du vil. Og for å skille dette her, så bruker vi store bokstaver her som regel, i hvert fall 99%, og så bruker vi små her. Men la oss tilbake til det her, for nå er vi på, og da ser vi på denne tegningen her. Det blå pluss ikke det blå, det er jo samme som det blå pluss det hvite, det er hele utfallsrommet, og det må være 1. Med andre ord, hvis vi skriver det her litt mer proff da, så blir det P av A, som er, nei, ja, det er sånn, pluss P av A naught. Det er like 1. Og den eneren der, som sagt, den stammer fra det faktum ja, eller det stammer egentlig fra en sånn en. Bare en annen litt teknisk måte å skrive det på. Det er bare at summen av sannsynligheten må være like en. Så den eneren der, at summen av sannsynligheten må være like 1, det er den samme som den eneren der. Ja, men som sagt, da bare setter vi den karen her. La oss bare ta den karen her. Dit nå. Og da får vi P av A nått er like 1 minus P av A. Kjøp dere den. Grunnen til at jeg bruker mye tid på den der, er at i turen 7-8 sånne setninger skal vi utlede og begrunne og forklare på samme vis. Så hvis dere forstår bakgrunnen for det her, og måten vi kan forklare ting via Venn-diagram, så vil dere også forstå de 8 neste læresetningene som vi skal presentere. La oss se på neste. Det der
kalles Skal vi se, 250 tror jeg. Her er det to begivenheter A og B som overlapper. Det at to begivenheter overlapper kalles snittet. Og det skrives med en sånn tegn som dette der, en sad face tegn om du vil. Det der er motparten, som er smiley face om du vil, som er union, som er altså summen av to mengder. Og her er det ikke noe overlapp overhodet. Så hvis vi har to ark, la oss si at hele utfallsrommet er rommet vårt, bokstavlig talt, og så har vi en begivenhet her og en begivenhet her, så enten så overlapper de, eller så overlapper de ikke. Men hvis de overlapper, så har vi nå et lite sted der vi overlapper. Det er litt oppe i hjørnet her. Så der har vi både i A-hendelsen og i B-hendelsen, de overlapper i et pittelite overlappsområde. Så derfor vil jeg spørre spørsmålet. Her ser vi at de overlapper. Hvilket vanlig norskt ord, og eller, vil dere oversette det rare tegnet der med? For jeg synes det er vanskelig å huske på en del ting. Hvis du har A, bam, bam, B. Det har vi der. Og så har vi her. A, bam, bam, B. Og så vil jeg skrive opp to ord her. Det ene er og, og det andre er eller. Så la oss ta det kanskje det første først. Der. La oss ta den første her nå først, altså den til venstre. Som er den her. Er dette her et tegn som dere assosierer med og, eller er det et tegn som dere assosierer med eller? Ja, jeg er enig. Og. Så hvis vi ser på figuren, så ser vi på dette som og. For det at du har A og B, det er bare i det blå området. Så du har både og, kun i det blå området, og ingen andre plass. For hvis du er her, for eksempel her et sted, da er du bare B. Hvis du er her, så er du bare A. Men hvis du er her, så er du både på A og B. Både og. Det betyr at det tegnet her, som karakteriserer denne situasjonen, ser ut på som og. Så det jeg har vel gjort, hvis det har vært dere, skal vi se på litt etterpå, men det er å gå på side 66, og så skriver du og med pil der nå, sånn som dette. Side 66, så skriver du en pil der nå, på det her tegnet der, og. Neste. Det er her. Denne situasjonen der, som er det blå området, er karakterisert ved den der tilsynelatende U-en, eller smiley face, om du vil. Hvilket norskt ord den her er assosiert med? Eller. Så det her har også noe med overlapp å gjøre, så det kan dere gjerne skrive. Har noe med overlapp å gjøre. Jeg kan også skrive her nå at ågen har noe med overlapp å gjøre.
A og B er like en Ø. En at du husker hva en Ø-en der betydde? Tom mengde. Tom mengde. Bra. Tom mengde. Når to hendelser eller begivenheter aldri overlapper, så er det bare en tomme mengde. Og det er en ekstremt viktig definisjon, fordi at vi skal bruke en definisjon til å utlede og bevise noen setninger som er ala dette her. Det skal vi bevise, og man da er helt avgjørende å se på. Vi har en setning som gjelder når vi har disjunkt, og en annen setning har når vi ikke har disjunkt. Og det som er utfordringen av deres, er på samme måte som vi så den der gunstige del på mulige. Den formelen er det mange som bruker, uten å tenke på at den gjelder hvis og bare hvis sannsynligheten er uniform. Så man bare bruker en formel og glemmer forutsetningene. Vi er nødt til å forstå hva disjunkt betyr, overlapp eller ikke, når vi i neste time skal presentere to setninger, der den ene setningen gjelder når det er disjunkt, og den andre gjelder når det ikke er det. Så det å bruke en setning, da er det helt avgjørende å vite når er den her gjeld, og når er den ikke gjeld. Det kommer folk her nå, så vi går opp bort til naborommet, 112, som er naborommet, og så tar vi siste timen der på 112.